Og beklager på det sterkeste, vi mistet dette her på House of Nerds. Skal komme inn i gamet så fort vi kan nå. Håper at vi ikke har mistet alt for mye av spenningen. Have you seen the weather out there? Oh, at least it's warm in here. Der. Det virker som om vi gikk glipp av to turns der. Men det ser fortsatt ut som den blant maktbalansen var i stad. Malpakke har fått Bulwar Four Dragon i hånda si, og den begynner å bygge seg opp. Jeg vil tro at kanskje Matpakke ønsker å bruke Choose Your Champion og sende inn Shieldmaster til å fjerne Sludge Belcher og sette seg opp neste turn. Det spørs om ikke Matpakke er litt redd for AOE-en fra Nautismus og derfor ikke ønsker å spille Shieldmaster. Endelig trekker Nautismus en Mountain Giant, og da vil jeg være i stand til å spille den for 3 mana. Og jeg vil tro at han velger å ikke bruke Dark Bomb på denne anti-kill-båten, og spiller i stedet for Defender of Argus for å beskytte seg, og gjøre at denne Ancient Fortune må håndteres. Dessverre for Matpakke så har han ingen equality i hånda for øyeblikket. Men så fort han trekker det, så kan han kombinere den enten med Wild Pyromancer eller Consecration, som da kan fjerne bordet til Nautismus rimelig enkelt i fremtiden. Så det er viktig her for Nautismus at han balanserer hvor mye minions han spiller på bordet, så han ikke blir tatt på senga en fri kombo. Matpakke velger å spille Bulwar Four Dragon, som kan nå bli Siphon Sola. Jeg vil tro at Nautismus føler at han har relativt god kontroll på dette gamet, og antageligvis bare kommer til å kontrollere til Matpakke går tom for cards. Ettersom det ikke er noen store trusler på vårdans utenom denne Bulwar Four Dragon. Og han nesten synes ønsker å få mindre HP, så han kan få spilt Molten Giantsene sine. Han velger å ikke bruke Siphon Salt på Bulwar. Og han husker fra forrige match at utenom Dr. Broom, som allerede har blitt spilt, så er det ingen minions Matpakke har som har mer enn 7 attack. Utenom potensielt Bulwar Four Dragon. Så med 3 mana kan han like godt spille den først som sist. Nautismus må sørge for å få lav nok håpet til å få spilt Molten Giantsene før han spiller Lord Jaraxxus, fordi dersom han spiller Jaraxxus så må han være nede på mindre enn 5 HP for å i det hele tatt få muligheten å spille den. Matpakke her har mulighet til å trade minions sine mot denne Molten Giant til Nautismus. Det er relativt farlig å la den stå på bordet og potensielt bli Shadowflame. Nautismus spiller jo 2 Shadowflame i dekket sitt, og ingen Hellfire. Noe som er en veldig interessant variasjon. Nautismus spiller relativt enkelt med denne Tyrion Forging her, med Ironbeak Elf. Jeg tror ikke feil der, han spiller Hellfire. Og vi ser han gjøre en liten feil her med å få en mindre HP på Twilight Drake ved å spille Ironbeak Elf før han spiller Twilight Drake.
Matpakke velger her å heale Notismus for å hindre han i å spille Molten Giant. Relativt interessant play. Det er personlig så ville jeg kanskje heller utviklet Sneasel Shredder og prøve å få litt value for den. Matpakke her kan relativt enkelt deale med hva en Notismus spiller for øyeblikket. Han har både Big Game Hunter og Elder Peacekeeper. Og han har fortsatt en i quality, eller kanskje to. Jeg husker ikke helt riktig akkurat nå. Men vi vet at han spiller to i quality i dekket sitt og har en eller mer i en som han kan trekke til å deale med Giants som Notismus spiller. Her ser vi Notismus har relativt lite muligheter å spille akkurat nå. Og det er spørsmålet om han ikke velger å bare spille Lord Jiraxxus for å kunne begynne å få minions ut på bålet. Selv om det gjør at han mest sannsynlig aldri kommer til å få spilt denne Molten Giant. Men han skjønner, både Matpakke og Notismus skjønner at Matpakke ikke vil la han gjøre dette. Vil ikke la han komme seg ned til nok håpet til at han kan spille denne Molten Giant. Er det problemer med spectator-moden på øyeblikket? Det virker som det. Vi beklager alle problemene vi har hatt i dag, men det er hvis et eller annet galt med spectator-mod som gjør at det av og til så slutter den å fungere. Vi ser i hvert fall at Matpakke her har fått spilt Sneasel Shredder, og da ser vi en kjempebra kombo fra Notismus med at han klarer å cleare bålet til Matpakke og stjele Sneasel Shredder. Matpakke kan fjerne bålet til Notismus når han ønsker det med Wild Pyromancer i quality combo. Men det virker som om han heller prøver å legge på de minions han har, så han har mulighet til å finishe Notismus så fort som mulig. Men det virker som om Notismus har relativt god kontroll på dette gamet. Det er ingen flere store trusler som jeg vet om i dekket til Matpakke på øyeblikket, og han må nok spille Wild Pyromancer i quality her for å i det hele tatt overleve. Dessverre på han så har han ingenting som kan finishe denne Sneasel Shredderen før han faktisk bruker den kombinasjonen. Men nå er Notismus tom på cards, så kommer til å miste HP gradvis her. Vi får se om han er i stand til å finishe Matpakke før dette skjer. Matpakke gir opp i det han ser denne store minionen kommer fra Sneasel Shredder, og han skjønner da at neste turn så vil Notismus ha Lethal. Så da blir det siste matchen nå. Stillingen er foreløpig 3-3, og Matpakke sitter igjen med sitt Druid deck.